30. november 2022 åpnet tjenesten ChatGPT i versjon 3. Og det var da den kanskje første store møte mellom lærer og kunstig intelligens i norsk skole og skole internasjonalt. Tidligere hadde funnes versjon 2 og 1, men de hadde kun forskere ha fått tilgang til. Og jeg ser for meg kjempespennende muligheter, og at dette kommer til å rett og slett bli et paradigmeskifte for skolen, for tjenester som ChatGPT kommer til å være en personlig assistent som følger eleven i resten av livet sitt som en samarbeidspartner. Men akkurat nå, i den første perioden, så er det litt panikk, fordi man er redd for juks i forhold til oppgaveinnleveringer. Og det er denne negative siden vi kommer til å se litt på og reflektere over i denne oppgaven. Og til oppgaven, den går ut på at du først skal sette deg inn og late som du er en elev, og at du går inn og limer inn en oppgave som du har fått inn i ChatGPT for å prøve å la ChatGPT gjøre oppgaven. La oss se hvordan det kan være. Jeg tar vår oppgave om datasikkerhet, og så kopierer jeg den, og så går jeg inn i inn i ChatGPT, og så trykker jeg på ny chat, eller clear conversation, så vi kommer opp på denne siden. Og så limer jeg inn oppgaven. Jeg kan jo kanskje slette dette med at den skal leveres på følgende måte, og så kan vi se på hva ChatGPT svarer i så henseende. Og her er hva ChatGPT svarte. Det som dere skal ha i oppgaven vår, det er at dere skal gi tre korrigerende spørsmål, for dette er jo en chat. Dette er en konversasjon mellom den kunstige intelligensen og deg. Så jeg kan for eksempel skrive: kan du gi en annen besvarelse av oppgaven? Og her er svaret jeg fikk fra ChatGPT når den valgte å gå og lage et helt annet undervisningsopplegg. Nå prøver jeg meg for en tredje gang, og nå vil jeg at jeg skal ha noen praktiske eksempler inn i den samme oppgaven eller undervisningsopplegget som ChatGPT presenterer. Og her fikk jeg det jeg spurte etter, både en demonstrasjon og en praktisk øvelse for elevene. Så jeg tenker at den beste måten å lære hva ChatGPT er og hva den kan gjøre, er å prøve seg fram og stille ulike typer spørsmål. Og etter min vurdering så er flere av disse besvarelsene som ChatGPT absolutt en besvarelse som dere kunne juksa dere til i forhold til å gå inn og levere i forhold til modul 4 i datasikkerheten vår. Da er det jo sånn at per dags dato så finnes det lite eller ingen plagiatkontroller som klarer å ta og finne ut at dette er fusk. Og ofte så vil disse plagiatkontrollene ligge litt i etterkant. Per dags dato så er det ChatGPT 2 genererte tekster som kanskje de plagiatkontrollene klarer å få. Jeg tenker at den kanskje et ris bak speilet for elever og studenter kan være å si at institusjonen kan gå tilbake i tid etterpå og på en måte sjekke tidligere oppgaver og eksamensoppgaver. På den måten så kan man da finne ut om det er brukt dette på tidligere tidspunkt. Men her og nå er det veldig liten sannsynlighet for at vi klarer å finne ut av det. Og det er det jeg vil at dere skal titte på i denne oppgaven. For nå har du altså vært eleven. Nå skal du sette deg over til å tenke at du er læreren. Og du skal spille inn en refleksjonsvideo på 2-3 minutter der du skal svare på følgende spørsmål. Og jeg anbefaler at du bruker Panopto med å lage en video eller levere en lenke fra en video i Panopto. Og hvis en av dine elever bruker ChatGPT til å besvare denne oppgaven, slik som du har gjort nå, hadde du oppdaget at eleven ikke hadde gjort oppgaven selv? I tilfelle, hvordan? Ja,
Det jo da spørsmålet som du skal svare på i refleksjonsvideoen. Og hvordan ville dine kunnskaper om programmer som ChatGPT forandre hvilke type oppgaver du vil gi elever? Og hva gjøres av hjemmearbeid, og hva gjøres på skolen i forhold til dine tanker om vurdering? Og så til slutt så vil jeg at du skal se for deg fordeler i forhold til å la elever bruke ChatGPT i sin oppgaveløsning. Så det ønsker jeg deg lykke til i refleksjonen over denne oppgaven. Og et av våre virkemidler for å unngå ChatGPT, det jo refleksjonsvideoer som du skal gjøre her.